Hei, jeg heter Geir Ove Eriksen, jeg er 41 år gammel. Jobber som flytekniker i SAS. Jeg heter Tor Einar Søråsen, er 32 år og jobber som flytekniker hos Norwegian Air Shuttle. Hei, jeg heter Andreas Sundt. Jeg har jobbet innen dette faget siden 1986. Etter hvert så begynte jeg videre og fikk da typekurs på Q400, som jeg nå sitter i. Jobben som flytekniker, den er veldig variert. Må drive med alt fra rutinevedlikehold til å reparere små og store feil som oppstår i drift. Alle fly trenger ettersyn og vedlikehold, og det etter et visst antall flytimer. Flyteknikere sørger for at flyene er i toppstand og klar til bruk døgnet rundt. Som flytekniker er det veldig viktig at man er nøyaktig og fokusert på jobben sin. Sånn. Det var en 7. Det var 7,2, så vi skal 1 millimeter lenger inn. Vi kan få mange utfordringer med forskjellige feil på fly. Jobben vår er å sørge for at flyene er i henhold til standard. Marshall 2 Golf X-ray, runway 01 left, clear takeoff, wind 3, 6 airways, 7 knots. Pilotene vil rapportere inn eventuelle problemer. De skrives opp i flyets loggbok, og det bruker vi flyteknikere til grunnlag for utbedringer. Når problemet er utbedret, signerer vi, og flyet er luftdyktig. En flytekniker må alltid være oppdatert. Når det kommer nye flytyper, må vi kurses og godkjennes for den flytypen. En flytekniker, han er på plass når flyet ber om hjelp ved eventuelle problemer, og flygeren har noe han vil spørre om. Han må være pålitelig, han må kunne faget sitt, og han må være stolt av yrket. Flytekniker, det er drømmejobben min. For å nå dit må du gå videregående 1 elektrofag, så har du 2 år på flyfag. Deretter er det 2 år som lærling, før du kan gå opp til fagbrev. Widerøe har sin hovedbase i Bodø. Der kan du få lærlingejobb. For å bli flytekniker er det et krav at man kan engelsk. Den skal jeg ha. Da må jeg få registrert den. All dokumentasjon og manualer er på engelsk. Og vi loggfører alt vi gjør, og da bruker vi engelsk. Flytekniker er et internasjonalt yrke. Jeg har et sertifikat utstedt av luftfartsmyndighetene som gjør at jeg kan jobbe i hele Europa. Som flytekniker får man mange gode kollegaer og har det veldig fint på jobb. Jeg vil anbefale alle unge som er flyinteressert eller annen teknisk interesse om å søke seg til yrket. Er du teknisk interessert og ikke minst flyinteressert, da er det her drømmejobben for deg.